Kristian Stensmyren er født i 1892, begynte i korgmakerlære i 1911 og startet sitt eget korgmakerverksted hjemme på Stensmyren i 1918. Av materialer som vokser vilt i Norge, bruker vi selje, hassel, viar, rogn og hegg. Som regel har vi mest bruk for årskudd, da de er uten sidegreiner. Når skjevjern kommer i mai, kan vi begynne. Barken går lett av på nyskårne materialer. Det letteste er å trekke kvisten gjennom en slik klype som jeg viser her. Skal materialene brukes til skjener, kløver vi kvisten i tre eller fire. Kløvinga kan foregå på ferskt eller tørt materiale etter behov. Kløveren er tre eller firedelt og er laget av hard ved. I toppen av kvisten skjærer den et snitt som tilsvarer kløveren, og kløveren presses ned i snittet. Når materialet skal høvles til skjener, må det bløtes godt. Nils Håkenstad har arbeidet på verkstedet i over 40 år. Her lager han en firkantet vedkøl. Vi får skjenene jevne og tynne ved å trekke dem gjennom en skjenehøvel. For å få tynne skjener, trekker vi dem gjennom høvelen flere ganger. Høvelkniven kan reguleres. Det materiellet som brukes mest nå er polsk og spansk pil. Dette er pil som er foredlet og dyrket på større plantasjer. Dette er begynnelsen bunnen i en kleskørg. Vi tar tre langstokker og spalter dem på midten. Tverstokkene, to tredjedels lengde av langstokkene, smettes inn i spaltene på langstokkene. Langstokkene vikles sammen med en skjene og med en passende og lik avstand mellom tverstokkene.
Bunnstokkene må knekkes før en begynner å arbeide ut på den. Første slaget legges over to og under en. Senere legger en pila over og under. Etter hvert som det arbeides med bånd, brytes langstokkene fra hverandre. I åpningen mellom tverrstokk og langstokk settes inn to bistikker på hjørnet. For å få bunnen stor nok, legger en på en omgang til. Bånden avsluttes med en omgang med to pil. Disse legges vekselvis om hverandre. Folkestad holder her på med bikkjekør med trebånd.
Stakene spisses på rota, for lett å kunne stikkes inn i bånd. Etter hvert som det stakes, må stakene knyttes sammen. Senere holdes det sammen med en bøyle. Kørja settes fast på arbeidsbrettet med en syl. Første omgang på kørja legges med fire pil. En begynner med toppen og legger foran tre og bak en. Kørja fast, tett og sterk, slås flettinga sammen med bankjernet. Denne teknikken som vi bruker nå, kaller vi for sikting. Alle pila kommer med rota ned mot bånd og går på skrå oppover bak, en og foran en.
Smørja er ennå ikke høy nok. Nå går vi over til en teknikk som kalles slikt. Det brukes en og en pil. En begynner med rota bak en stake og legger hele pila ut med en gang. Hver ny pil begynner en stake lengre fram. En holder på til smørja er passe høy. Før vi avslutter med kanten, legges en kim med fire pil. Foran to og bak to. Vi begynner med å legge kanten ved å legge ned fem pil. Vi legger bak to og ut. Når vi har lagt ned fem, tar vi den vi først la ned, legger den foran fire og bak en. Den neste legges ned ved siden av den andre. Slik holder vi på til den får fem par ved siden av hverandre. Nå tar en den fremste pila av det bakerste paret og legger fram som vanlig. Neste stake ned ved siden av. Arbeidet fortsetter til kanten er ferdig. Nå skal kørja pusses rein. Det er meget viktig at skjøter og ender er pent avpusset, så kørja ikke river noe i stykker når den brukes. Før kleskørja er ferdig, må den ha hank. Hanken lages av to lange pil. Det stikkes ned på enden av kørja med passe avstand. Den høyre bøyes og stikkes under kimmen, bøyes i passe hankehøyde. Den delen av pila som kommer inn i kørja vris og legges ned. Den andre vris og tvinnes rundt tanken, fram og tilbake. Nå tas den første vridde pila og tvinnes rundt tanken på samme måten.
Kølje er ferdig. Bunnen bør helt forsterkes under med to labanker av tre.